God kveld. Det er veldig lenge siden, så, men jeg husker den veldig godt faktisk. Det er spesielle øyeblikk som er interessante for historien og blir minnet på ganske ofte. Når det gjelder den siste, så var straffesparket, så er den den mest spesielle, fordi at folk bruker å spørre om jeg var nervøs, og da sier nei. For det var jeg faktisk ikke. Og da blir folk litt rar, og så spør de egentlig ikke mer, og da begynner de egentlig bare å fortelle om sin historie, hvordan de opplevde det. De lå etter bak sofaen, eller sprang ut av huset, eller slo av TV-en, eller ja, alt mulig. Den historien, og jeg har hørt ganske mange av den, min historie er liksom bare nervøs nei, og så er jeg ferdig, og så er det mange andre som forteller. Volda er en... Jeg skal ikke kalle det utkant Norge, for det blir feil, men Rekdal er utkant Norge. Der bor det nå 160 stykker. Når jeg vokste opp så var vi litt over 200. Og det er et bevis på at det går an å komme fra en liten plass med små ressurser, med små vilkår. Så lenge du har et sunt miljø og et pågangsmot som bærer gjennom en læreprosess som er viktig. Og jeg ble intervjuet av radioen her inne før i dag, og spurte om det var mulig at det kunne komme noen fra Volda som kunne spille i tippeligaen, så sa jeg det er snart på tide, sa jeg. Og det mener jeg faktisk også, for det her inne er et veldig sunt miljø. Jeg ble imponert av musikken. Nå har ikke det noe med fotball å gjøre, men det viser at det skjer ting i mindre plasser, sett på spissen, Volda, i Norge, enn bare de store byene. Og de aller beste kommer som oftest fra små plasser. Fordi at de har en annen vei til toppen enn de som har liksom fått alt servert fra dag 1. Så det lønner seg å være her, det lønner seg å stå på. Det var innledning. Nå skal jeg snakke litt om lagbygging og prestasjoner. Jeg bruker å skrive litt. Når det gjelder lagbygging så er det ganske komplisert, fordi at du... Spør hvor stort laget er, om det er et håndballag med 6 på banen, er det? Eller et ishockeylag med 5, er det vel, eller sånt? Eller om det er basketball, eller om du kan snakke om fotball, det er 11 da, i utgangspunktet. Og 11 forskjellige individ ut på en fotballbane, det betyr ganske mange forskjellige tanker i løpet av en fotballkamp. Forskjellige valg som skal tas, forskjellige situasjoner som skjer. Det var en som fortalte meg at i løpet av en fotballkamp så har en spiller ganske mange tusen ideer om hva han skal gjøre i løpet av 90 minutter. Og da hvis du skjønner det gangen er med 11, så blir det ganske komplisert. Og da er det selvfølgelig viktig at når du skal begynne med et lagbygging, som vi kan skrive som stikkord, som er helt avgjørende, det blir jo sånn som gjengen som underholdt oss med musikk her i sted, det er ganske godt timet, ellers så blir det kaos. Når min jobb da, er å sette sammen et lag, så må du ha en visjon, en tanke, hvor vil du hen, hva skal du ha til, hvordan skal det se ut, og så må du selvfølgelig finne ut hvilke ressurser du har tilgjengelig, og hvilket nivå skal du bunne på. Da er det ganske enkelt da, for min del, visjon øverst, og skrive i smått, jeg kan gå og lese på dette etterpå. Det er det jeg må selge inn til en gruppe, til en klubb, til et lag, til hver enkelt, hvordan vi skal oppnå våre mål, og hvilke virkemidler vi må bruke, og hvilken disiplin vi trenger, og hvilken lojalitet, først og fremst det, vi trenger for å komme dit vi skal. Når du har satt opp en visjon, som er et budskap som vi selger inn, så må du evaluere status. Når jeg kom til Ålesund, så var det fryktelig mange dårlige fotballspillere der. Nå er det ganske mange gode, ikke sant? Og det betyr jo det at visjonen min, visjonen er jo selvfølgelig å stå til topps. Vi driver jo ikke med dette her. Nå har jeg jo vunnet cupet 2 ganger, så vi har stått opp og... Eller jeg har ikke gjort det, men spennende. Jeg har stått opp på kongetribunen på Ullevål. Det er noe fantastisk øyeblikk, for det var ikke så lenge du er der, men den jobben jeg har gjort for å komme dit.
Da for min del å evaluere hva de har I den gruppa mi, hva de trenger, og så jo selvfølgelig sunnmøringene, det veldig gnetende når de skal handle spillere. Da. Jeg satte på spissen, det var... men det fornuftig også, altså du skal ikke... Det noen fotballklubber som har kjøpt så mye spillere at de... ...knekker nakken og sliter fælt. Vi har mange I Norge som har hatt samme problemer også. Så det skal vi egentlig være glad for, men... Du kan selvfølgelig ta noe raskere steg hvis du kjøper en ferdig spiller, såkalt en som erfaring, kontra en som 19-20 år. Vi har kjøpt ganske mange unge, senest nå for et par dager siden. Så kjøpte vi en 19-åring fra Sarpsborg. Da vet vi at han kommer til å bli bedre enn han hos oss, enn han akkurat nå der han var I Sarpsborg. Så sånn tenker vi litt, vi kjøper ikke en som 25 år og som koster 3-4 ganger. Jeg kanskje litt sånn blærette for at han belært, han vil ikke høre så mye på hva som blir sagt. Og så det å skaffe seg da, få tak I mangler, eller hva skal vi kalle det. De kan være internt da, det kan være noen som du kan trene opp til å bli bedre. Og det kan være noen som du må utvikle til å ta et steg opp. Som gjør at du får noe som blir bedre enn konkurrentene dine. Nå vi veldig godt stilt da, for vi har en del lokale sunnmøringer på laget. En keeper, som alle var redd ikke skulle være god nok, unntatt vi som drev med det. Vi har to til som 12 år, så har jeg vært der lenge. Nå har han begynt å bli voksen. Fått vekk 19-tallet og rundt I 20 år, så nå ikke tenåring lenger. Vi har Kristian Myklebuss som kom I fjor, og Fredrik Ulvestad. Vi har 4 lokale sunnmøringer som fryktelig unge. Som det lov å håpe, hvis det skal være realistisk sett for Ålesund I fotballklubb, det at den blir værende her I hele karrieren, men det tviler jeg på. Jeg tror noen av dem fort kan komme utenfor landets grenser. Men det viktig å ha en lokal identitet der, og da ja, det sånn vi må få tak I, eller finne ut hva manglene våre så må vi få tak I de ressursene. Har vi dem internt? Har vi dem unge som kan ta det steg opp? Og da må du utvikle dem og bruke den tiden du trenger for å få dem opp på det nivået som skal til, som vi gjorde med Sten. Vi sa til Sten, Anders kom til Lindegård, kom til å bli solgt. Det din tur nå, han reiser. Da var han tålmodig og jobbet knallhardt for å stå klar den dagen han kom med. Og da fikk vi ikke tak I Sten, vi hadde den. Men vi skaffet oss den ressursen som han måtte være når det skjedde noe. Dette et ord som veldig kjent på skolen, kommunikasjon. Som ekstremt viktig når du driver med lag. Nå det ganske enkelt, når det gjelder, hvis du har med som trener eller leder, så det fryktelig lett å forstå hva jeg vil, for at det ganske tydelig. Og det en fordel. Selvfølgelig så kan det være litt tøft av og til, men mitt budskap, min visjon og det jeg kommuniserer ut, den fryktelig lett å forstå, og lett å forholde seg til. For hvis du ikke gjør det du skal, så blir du korrigert veldig fort. Og hvis du ikke klarer å få det til, ja, da har jeg ikke noe valg, sorry. Da jeg rett og begynner å bruke en annen. Det presset må være der hvis du skal få til et lag som tåler å stå på Ullevål I cupfinale. Og spille mot Brann som hadde 2/3 av tilskuddene på stadion, tenker jeg. Kanskje litt mer også. Vi hadde det mot Molde. Når vi spilte 2 cupfinaler så har vi møtt 2 store favoritter. Molde, de tappte, og Brann tappte. Og det har med forberedelsene våre å gjøre selvfølgelig, at vi har gjort klart for oss hva som kreves, hvilken vei vi skal gå, og hvordan vi skal oppføre oss, og hvilken rolle, det kommer til neste. Hver enkelt har. Når jeg har kommunisert ut av hva jeg vil, så det selvfølgelig å bygge ned til rolle I et lag. Du kan ha bare 1 keeper. Så det betyr at han veldig spesiell. Og han sånn, hvis han gjør en tabbe, så han syndebukken uansett. Altså han har egentlig alt å tabbe.
Og han er nødt til å være offensiv for det, for hvis han er en feig keeper, så står han innenfor streken nesten. Hvis han redder et skudd, så går han alltid innenfor mållinja, og da er det mål likevel. Jeg hadde en keeper sånn for noen år siden. Ikke i Ålesund, men i en annen klubb. Han måtte jo bare skifte ut, egentlig, for han var jo opptatt med at han gjorde ikke noe feil. Jeg synes han har jo reddet noe, da. Og det hadde han heller ikke gjort, så da ble det slutt på det. Så det er en spesiell rolle. Og så har du selvfølgelig en forsvarsspire, og så har du en midtbane, og så har du et angrep. Nå har fotball blitt sånn at det er ikke bare å si, ja, vi slapp inn tre mål. Fy faen, så dårlig, sorry uttrykket. Hvor dårlig forsvaret vårt er. Det henger ikke, så lett er det ikke lenger. Og de dagene vi ikke skårer mål, så er det dårlig angrepsspillere vi har. Det er ikke rart vi ikke skårer, han spiser det helt hjelpesløs. Sånn funker ikke. Vi har et rolle i en enhet, et kjede, som ryker med en gang hvis en av 11 finner på noe annet enn det vi legger opp til. Det sier seg selv hvis du... Ja, vi skal springe på rekke og rad med en rep rundt halsen. Husk av en engelsk Premier League-man, ikke Premier League-man, som gjorde dette i gymsalige pause. Han trente Manchester City, jeg har faktisk sett den filmen. Da sto han og småjogget inn i pausen med bestemt avstand i informasjon. Og så ropte han etter han, og hvis ikke han følte med, så smalte han ihop det. Og han sa, ja, han sier, hvis du ikke følger med, så ryker Kjetil. Det skulle han gjøre i pausa i en kamp, men det var helt til starten av dette. Det er på 70-tallet, så det er helt vilt. Og det sier seg selv da, hvis en midtstopper, hvis vi skal prøve å spille offside for eksempel, en springer frem og en tilbake, så blir det jo ikke offside, det blir vanvittig stort høl og baklengs. Så det er at da må du ha alle de fire til å ha noenlunde lik avstand, noenlunde lik reaksjonstid og noenlunde lik tankegang. Springer han ut og han hit, og så ryker jo det her. Bang med en gang. Og det er litt sånn ekkelt hvis du bare dreper rundt halsen og ryker. Så jeg prøver å mindre om det. Hvis vi setter på en kjetting da, sier. Så vil du merke, du er nødt til å følge med. Ikke bare deg selv, du må følge med tre andre også. Og det krever enormt av det her. Prate. Gi beskjed tidlig. Vær tidlig ute, unngå misforståelser. Klare retningslinjer å forholde seg til. Korrigere feil som har skjedd før det blir en enda større feil. Og så videre. Min jobb oppi dette her da, det er når vi har kommet et stykke på veien, det er selvfølgelig også å sette krav. De kravene må være en utfordring. Jeg kan ikke sette krav til en spillergruppe eller en spiller at nå er det såpass god at nå trenger vi ikke gjøre mer. Da vet du hva som skjer, da går den kurva ned. Så begynner du å tape kamper, så får treneren sparken. Sånn funker det. Så det kravet må hele tiden være litt over den, der de er. Av og til så kan du gi dem en skikkelig kilevink og så si at nå skal vi prøve på to høyde oppe. Vi har hoppet 1,90 hele livet, og så er det, tenk hvis jeg klarer 1,91. Og hvis du tror at du ikke klarer det, så klarer du i hvert fall ikke. Men hvis jeg kommer en dag og sier, nå skal vi over 2 meter. Og holder på lenge nok, så er jeg helt sikker på at vi kommer over 1,91. Ganske fort. Og kanskje lenger oppå. Så det er liksom av og til så må du strekke den grensa såpass, at det skjer noe mentalt med spillere som gjør at de ikke har den der 1,90-grensen, men oi, man vil at vi skal på 2 meter. Og da har jeg jo en del centimeter å gå på, så jeg klarer 1,94, så er det fantastisk, for da har jeg hoppet 4 centimeter høyere enn jeg har gjort noen gang. Og det er en viktig greie oppi til alt det her nå, men det må være en viss realisme i det, ikke sant? Det er klart, jeg kan ikke si til disse guttene her at vi skal oppe 2 meter hver dag, for når det er helt utenkelig at vi skal vinne 5-0 på Lerkendal, eller skal jeg fortelle det til spillere mine, så tror de ikke på det. Og da blir det urealistisk, og da blir treneren avslørt, og da blir det fiasko. Ganske fort. Vi lever noe som heter resultat. Og det er egentlig heldig når vi driver med toppidrett, på en måte. Men vi kan ikke bli så overfiksert i dette her, at det blir et hemsko heller, at det blir et pressmiddel som gjør at vi ikke tør
och uppnå bättre resultat för att vi är rädd för att vi ska göra det dåligare än vi gjorde. Så det är en balans i det. Sånt ska vi förändra Ålesund, så när vi kommit då ska vi förändra Ålesund sin tankegång. När de var för exempel spelade mot Rosenborg på Lerkendal. Jag sa, jo, en god kamp, vi hade ballen mycket. Och så tappade vi bara 2-1. Det var inte så galt. Och så är det liksom, kämpartig. Så, och så kommer du dit upp den nästa gång, så det är inte gott nog det. Jag vill gärna ha ballen lite mindre, men vi ska ha med resultat igen. Och så är det sånt, du klarar kanske det att få en uavgjort ut av det. Nu håller vi på att slå Rosenborg nu i höst. Jag har aldrig varit så sint någon gång innan garderoba efterpå på oss. Att det har varit rotat det bort då. För det att du får inte så många chanser när det gäller akkurat det. För det är lite sån naturstridig att Ålesund ska reisa upp till Lerkendal och jämnt och trött ha möjligheten att slå dem. Och inte klara att ta varen på den eneste gången. Det har varit 2-2 två gånger per dag. Men vi grusade med kvartfinalen så det var behagligt. Då var de ingen glipp av chanselös. Så det å klare det første resultatet som er da å gå fra å være fornøyd med å tape 2-1 til å klare å få et bedre resultat og likevel ikke være fornøyd, det er en stor greie. Men det merker du også på spillergruppa, ikke sant? Når vi tappte 2-1 i 2009 før cupfinalen, så ledde vi også 1-0 på Lerkendal. Vi hadde full kontroll på det og tappte 2-1 og Pritsa skåret på 40 meter i krysset på frisparket. Året etterpå kom vi tilbake, da var det vi som utlignet på slutten, som ble 2-2. I år så ledde vi 2-1 til Vajon 5 minutter, en av Jæger skåret selvmål. Og holdningene til laget har blitt mer og mer sånn at neste gang så skal vi ikke mer som vinner her oppe, for nå har jeg vært så nær mange ganger, og nå vet vi hva vi skal gjøre, og så videre. Men det er jo bare én kamp i året. Det er alltid én av 30, så vi kan ikke bli helt alt for fiksert i denne biten. Men det viser litt om hva som må til, og hvordan du må tenke for å komme videre. Og når vi har hatt en prestasjon da, det kan jo være i alle retninger. Det kan være bra, det kan være dårlig. Det var middels landslag i går. Dårlig prestasjon, men vant 3-0. Resultatet er fantastisk, men det de leverer ut på banen der er skrale saker. Det er min oppriktige mening. Om det er et land som Nord-Irland har, det ser i hvert fall sånn ut, mer spilleplan, altså system over den driven vi har. Nå ble jeg vettskremt. Nå hjelper det ikke å si at vi vant 3-0, altså for flaks var ikke evig i idrett. Du kan vinne av og til på flaks, men det var aldri evig. Så en eller annen gangen så snur det der. Evaluering av prestasjon. Det er ofte min jobb. Og da er det mye psykologi i bildet. Det er sant, du har noen som svever rundt da. Der du har hatt, som jeg sier, litt marginer med flaks. Resultatet er mer suverent enn det burde være. Altså, cupfinalen så skal vi vinne mer enn 2-1. For eksempel, vi er klart bedre enn Brann, men vi vinner bare med ett mål. Vi slår Rosenborg 3-1 hjemme i kvartfinalen, da kunne vi også vunnet med flere mål, da var det klasseforskjell på laget. Så andre ganger så er det ganske likt, du vinner med ett, eller du taper med ett. Og så blir humøret til folk da veldig preget. Journalister er jo sånn, for de skriver om fasiten. Det er ikke vanskelig å sette seg og skrive om fotballkampen når det er akkurat ferdig. Du har en kopi av 90 minutter, du skulle gjort sånn, du skulle gjort sånn, du skulle gjort sånn. Så de ser jo hva som har skjedd, og så skriver om det. Eller supporterer som sier, hvor dårlig dere var i dag da. Så har vi egentlig kanskje spilt en bra kamp og hatt, ja, om du skal kalle det stang ut, eller det var ikke mulig å få til en bedre prestasjon den dagen der. Vålerenga har trent dem. Der er jo sånn at klanen er jo ikke fornøyd uansett da. Vinner du 5-0, så skal du vinne 10. Så det ble det seriemester, så skulle du blitt Europacup-mester. Sånn er der, det holdningen der, så det er ingenting som er bra. Men sånn er det ellers, men vi som holder på med det, er viktig at vi treffer med gjennomgangen av analyser på oss. At vi ser at det er de små tingene som er gode, og de små tingene som er mindre gode. Så klarer vi å
plocka ut det I tillägg och fortsätta den stil vi har mot den vision vi har så blir det sakta men säkert bättre. Och så får du också självklart I en grupp när du har en god kommunikation och den kedjan som hänger samman som gör att de känner att du är helt avhängig av han karl som står där på laget och han där och han där och han där. Då får du ett mycket större ansvar att du är ett enkelt individ I en grupp. Så jag får fotbollsspelare då sånt att de flesta partnerna de är egoister. Jag har det själv. Jag försöker det ändå. Och det må ju vara för att ha succé. Men det spörs hur långt du ska sträcka. Som spelare ska du kanske sträcka lite längre som tränare. Men till slut så är du avhängig av gruppen. Det hjälper inte alls om du spelar en fantastisk kamp och liksom 10 andra sitter och ser på. Då har du tappat uansett. Det är ingen som är så god att han vinner fotbollskamp alene. Alder. Og Kjell visste at de spilte min første kamp når I tippeligaen, da vel merker vi da jeg var 16 år. Det et par stykker som har slått den rekorden etterpå. Alder skal egentlig ikke ha noen betydning. Det skal gå på prestasjonen din. Jeg kjørte bilen jeg var 12 år. Jeg kjørte traktor ved 8. Og jeg gjorde det for at jeg klarte det. Altså, det som var grunnen til at jeg fikk gjøre det, så ser farfaren min, men se, han klarer jo fint, det ikke noe fare. Og moderen var fryktelig redd og stresset, og sånn, jeg rykket opp på sånn løbru med henger når jeg var 12 år. Men, sånn, altså, det... Så alder skal ikke ha noen betydning. Det ferdighetene, det styrken, det evnen til å gjøre det som rett, som avgjørende I det her. Sånn sett ser jeg... Når jeg hører, hvis jeg tar Egil Drillo I går, du skal ikke kritisere han, du skal skrive aviser. Han, når du har en norsk landslagstrener som sitter, eller på intervjuet før kampen, sier at han, ja, I mitt forsvar skal han, Vadim Demidov og Thomas Rogne spille. Det var han veldig skeptisk til, egentlig. Han har aldri spilt sammen før. Og så sier jeg da sitt I TV-studio som, hallo! Han ene spiller for Celtic, han har aldri spillet for Real Sociedad. Og hvis vi da skal være redde for at de skal spille norske midtforsvaret på landslaget, da må vi begynne å tenke på noe annet, altså. Og det altså, det litt, men gå tilbake på en alder. Du redd for å prøve noe nytt. Tryggheten må vi selvfølgelig ha der, men vi nødt til å utfordre den tryggheten hvis vi skal få en viss fremgang. Hvis du får en klapp på skuldra hver gang du taper, så springer du inn I garderoben, da. Få klappe, da, ikke sant? Jeg har tapt igjen. Men med så der får du nesten knytt der, men nå ute og vinne, altså. Dette sant. altså, det den vi må vri litt grann på den greia der, for vi må tåle å få bli stilt krav til, ellers så klarer vi ikke. Jeg hadde en far som var klin gæren. I positiv forstand da. Ikke hver gang, men ganske ofte. Beste eksempel jeg har, Når jeg var 8 år, så var jeg god nok til å spille mot dem som var 12. Og jeg spilte mot dem ganske mange, og ikke bare var god nok til å spille mot dem, jeg herjet egentlig med dem, for jeg var tidlig litt lang. Jeg var ikke kraftig, jeg var hengsløt, men jeg var lang og hadde sånn ok fysikk. Og det var ikke få ganger han trente oss da, det laget jeg spilte på. Vi vant 16-2. Jeg skorte 14 mål. Og... Foreldre rundt på, som var med på kamp, de var jo fra seg og fantastisk god, han hørte ikke bare en gang. Det var flett noe. Og lupen 21 I kampen var på Åndalsnes, og det var noen foreldre på motstanderlaget som syntes dette var fælt, og han pusha oss da, for vi ledde 10-2, 11-2, og jagde på, og sånn at vi spilte maks ut kampen, og så Så kom han inn, jeg tror mor at en spiller på andre laget, og sa han bra, han sønnen din. Bra. Han skåret kun 14, sånn. Det sånn, altså da... Når vi, men så sa han heller ingenting til meg om hva som var... om målene mine. Han snakket kun om hva jeg skulle gjøre bedre. Konsekvent. Selvfølgelig så var han stolt og fornøyd innvendig, men han viste det ikke. Så det ga meg en sånn tankeprosess på at ja, han har nok rett I at jeg kunne gjort det og det bedre. Og da ble det for meg en sånn besettelse. Ja, jeg vet at jeg god. Det visste jeg, så det vet, du har en følelse selv når du får til ting, ja, jeg god på det.
Men skal det bli best, så det et eller annet der ute som du nødt til å knekke koden på. Ole Einar Bjørndalen. I 15-20 år så har han vært verdens beste skiskytter, unntatt noen siste to årene nesten. Sant? Og det en idrett der det millimeter og tiendeler og alle slags mulige faktorer og 50 stykker nesten som kan vinne et skiskytterløp. Likevel så har han vunnet så mye som han har gjort. Det er klart at han har hele tiden lukket foran alle andre i utviklingen sin og letet etter disse bitene her før alle andre. Og det min jobb som trener å gjøre med et lag når jeg holder på med dem. I samtalen med dem, ikke gi dem denne trygge følelsen på at nå alt bra og du så god nå at nå kan du slappe av og så videre. Vi skal fortelle litt om Kjell skrev en liste til meg. Jeg pratet litt om lagbygging og prestasjoner. Du kan ta spørsmål etterpå. Første spørsmål han stiller Norden var å spille på landslagnivå der. Det var ganske artig. Det var en ganske tøff konkurranse, og det var en veldig fin gruppe. Vi var spredt fra, kom jo fra alle utkanter i Norge. Jan Åge Fjørtoft fra Gursken. Ifra Rekdal faktisk. Jostein Flo fra Stryn. Frode Grodås fra Hornindal. Nå tar jeg bare den lokale. Leonardsen fra Kristiansund. Hadde vi noen fra Nord-Norge på landslaget en tid? Nei. Det hadde kanskje ikke noe mest. Nei, ja, Mini, jo, Mini, jo. Mini fra Bodø, ja, Mini er fra Bodø, eller kommer utenfor Bodø, Lofoten, nei, kom fra Bodø. Ja. Så vi var mange som kom fra et fint miljø med stor ærlighet og en vanvittig konkurranse om å komme på laget. Og en mye mer sulten gjeng enn som gjør det bokene som springer rundt nå, altså. Jeg mener det. Du trenger ikke sitere meg på akkurat det, men... Det er fakta, man må se i går, da. Det er noen som offrer seg i den kampen. Nei, de subler rundt der i 90 minutter, og... Det beste var at de tapte 4-1 for Wales. Ja, det var ikke så dårlig. Det er sånn at du taper et lag som er renka som 108 eller hva for noe, og taper 4-1, ja, det var ikke så dårlig. Da lurer jeg selv, altså. Så spør du om hva skal til for at landslaget skal lykkes i fremtiden. Det er en ganske soleklart endre kurs, så fort som overhovedet mulig. Men det å endre kurs på denne borga på Ullevål stadion, den er vanntett. Det er ikke lekt inn heller, det lekt stort sett bare ut, så det blir vanskelig å få noen nye ideer inn der. Men det kan jo hende det skjer. Hvorfor er AFK suksess i øyeblikket? Da var jeg nesten fristen å si at det er på grunn av meg selv, men... det er det selvfølgelig ikke. Det er mange som har en andel i den suksessen. Først og fremst så er det jo... det som skjer rundt klubben som er viktig, den voldsomme interessen som nu plutselig eksploderte når AFK kom fra, eller på slutten av Kromyra og havnet ned på Color Line. At du har klart å bygge en edruelig drifting av klubben selvfølgelig, så har du naturligvis investorer og næringsliv som er helt, helt avgjørende for å klare å holde den og på det nivået som du har. Og så er det spørsmålet selvfølgelig når generasjonen går, om du klarer å fylle på igjen med mangler som vi har snakket om, kvaliteten som du trenger, om du har den selv, eller om du må skaffe den utenfra. Det vil tiden vise. Rosenborg var jo Norges største klubb med pengebygge fylt av ganske mange 100 millioner kroner. Det har de brukt opp alt av og sliter fælt, så det er ikke bestandig at økonomien har en betydning, men en trygghet i bånd på at du kan drifte rundt er avgjørende, så får vi se om de lærer av suksessen. Eller vi lærer. Jeg blir jo ikke resten av livet, men det er jo kanskje noen i ledelsen og administrasjonen som blir det lenger. Om de klarer å gjenskape og lære av det som har skjedd.
Nästa spörsmål är egentligen snacka om hur du gjenskap goda prestationer i spelgruppen. Det är en trussel, ganska enkelt. Ja, det är inte det, men alltså det är... Det är ju... Så att, alltså, på en måte så är det egentligen det, på en fin måte. Du lagar en konkurrens, du lagar en kultur i gruppen på att alla är viktiga, alla får chansen sin, hvis de vet på alerten. Du är avhängig av 14, 15, 16, 17 man, inte nödvändigtvis på en kampen som kommer till helgen, men genom ett helt års arbete. Så att du får en vi-følelse och inte sånn en och en grejer. Det tror jag är avgörande. Så skiftar jag kanske heller lite oftare på laget än för lite för att hålla det där gående. Unge spelare kan vi träna på, det är bruk ball mest möjligt. Skaffa goda basisfärdigheter, skaffa kort reaktionstid, skaffa träffsäkerhet, skaffa en god ämne att beregna ting, observera, huska, lagra. Ja, träna upp på såna ting. Självklart är det viktigt med tempo. Upp i allt det här nu. Och det hänger ihop på allt egentligen så. Vad ska till för att nå toppen i norsk fotboll? Det är akkurat nu så är det många som har kommit dit. Det är solid struktur i klubben, sund ekonomi, spelare som är sultna, som kan utveckla sig och goda tränare självklart. Det är ju helt avgörande. Min största upplevelse med HFK, det var den sista halvtimmen i kvartfinalen mot Rosenborg. Vi ledde 2-1. Och jag vet att trönderna snackade om att de fick en utvist och därför tappade de, men de blev, det är sjelden jag sett ett så utmyckat Rosenborg-lag reise igen. Det var, för då var det så att du satt där på bänken, du visste den kampen här, den kom vi garanterat till att vinna den sista halvtimmen. Och vi var så pass mycket bättre än motståndaren, så det var en förnöjelse. Det är liksom något drömmen som fotbolltränare, det är att du får till ett lag som är så pass vuxent, inte nödvändigt i ålder, men i atfärd på träningsfältet och på banan, så gör att du kan göra färdigt spelmöte ditt, observera uppvärmningen, sätta ner på bänken och sitta och kosa dig 90 minuter och säga att så här då, det är ingen grund att göra något, det är allt bara går av sig själv. Och så ordnar de upp. Ansvarsbevisstheten är så pass hög att de ordnar upp sig emellan visst det är ett eller annat. Dröm. Vilket mål vi sett oss för HFK i 2012? Jag vet att det är många som går och fabblar om medalj och guld. Den drömmen ska alltid vara där. Men min är lite mer jordnär. Bedre än i fjol. Pröva att komma långt i cupen igen och så försöka pröva att komma långt i Europacupen. Men bedre än i fjol i serien är ett möst. Den nionde platsen, den var inte några höjdare för att säga så. Det var inte två siffror då, men det var sista med ett siffror. Nionde plats, det är dåligt. Ja, för då hade jag sett på. Nu har han sköt så satt det så ner. Men då hade jag tagit den själv så jag visste, då har jag visst att vi skårade, inte sant? Men Amen, jag var inte 100% säker på, men jag var nästan 100% säker. Det är ganska... Det blir ju sånt när du kör bil. Jag är sånt, jag kör bil. Jag är inte 100% när jag sitter med andra. Men jag kör det själv så får jag lite tryggare. Av en eller annan märklig grund. Andra spörsmål. Ingen? Ja. Ha en fin kväll vidare och tack för mig. Jag tror du ska vilja springa för att du är lite stressad på dina vägnar.